skal det avgjøres. Det mest spennende øyeblikket i VM i ropholding så langt. Fourcade oppe, og Svensen oppe, og så får vi bare se hvordan dette går. Treff. God nede. Midt på Emil. Bom. Fransmannen. Og kantre venstre heldig. Og heldig med den. Og kom igjen! Ja! Ja, da får vi noen sekunders. Nei, bommer igjen! Norge verdensmester i stafett, kan jeg få lov å si det? Ja, vi får se hva Stam blir, men han bommer igjen. Sprekker her. Emil Hegle Svensen verdens råeste trender i 2012, og hvor har han gjort det? Det sier ikke lite.